bare skrive hva skjer. Du skal bare skrive mål, det liksom bare ikke noe mer enn det. Ikke noe vanskelig. Du bare trykker på mål, og så trykker du Ola Nordmann, og så trykker du bare... Utgangspunktet for denne kampen på bane 1 er ganske enkelt. Vi får over på ringkampen, mens med 2 mål, hvis skyssdivisjonen tatt med 2 mål, så er den ute. Når de 2 kampene som pågår nå er ferdig, så skal vi ha de 2 siste kampene i gruppespillet. Det er kamp på bane 1 mellom FC Sortland og Hengebong. Kamp på bane 2 mellom Svartist Futsal og FK Krølstad. Ganske umiddelbart etter kampene så vil det foregå en trekning av gruppespillet for herren, mens at gruppespillet for damer blir satt opp. Kan vi få noen representanter for FK Krølstad til å melde seg i sekretariatet? FK Krølstad, kom til sekretariatet.
fotografen. Melding til fotografen. Vi har et lag klart til bilder om cirka 2 minutter. Det var gullkort til Revolvers spiller nummer 69, Vegard Mjelde. Da var det 1-0 til Igor Revolver, med selvmål av Sondre Laugsand. Da er det rødt kort til Igor Revolvers Vegard Mjelde. Hans andre gule.
Gult kort til kystdivisjonsspiller nummer 10, Ervin Kostica. Utligning til 1-1, Sondre Laugsand. Da det timesstraffen til Revolver. Tore Vebjørn Grunvold. Tre til Revolver. Målskårer David Johansen. Målet til Vebjørn Grunvold skal hans første i årets turnering, og for øvrig hans 25. mål i Hullecup totalt.
Inne i kampens siste spillminutt. Krysering til 30, til Erik Karlsen. Og med 2 sekunder igjen så la Magnus Edvardsen på til 4-2 og sendte med det revolver videre i turneringen.